Når vi ser det står for eksempel 5,53 meter, så trenger vi noen ord for å si eller for å kunne referere til de ulike delene vi ser her. Det tallet 5,53, det kaller vi for måltallet. Og den m-en der, som vi vet står for meter, det kaller vi for enheten. Og alt dette til sammen, det kaller vi for en størrelse. Så en størrelse, den har alltid et måltall, også en enhet. Og vi kan godt si at måltallet er ganger med enheten. Det er kanskje lettere å se hvis jeg skriver det på en litt annen måte. Sånn at vi tar et måltall, 5,53, og så kan vi si at vi ganger det med 1 meter. Og enhet, det er jo det på slutten her. Måltallet er 5,53, eller tallet her. Mens størrelsen, det er alt sammen. Og jeg kan godt si at hvis vi har vi har gjerne en bokstav for å si at den bokstaven skal bety så langt, denne lengden her. Og en bokstav som er vanlig å bruke for lengder, det er S. For vi tenker S, det kan stå for strekning. Nå er det egentlig kanskje litt dumt å bruke S for strekning, siden vi har S for sekund som en enhet. Men der gjelder det bare å vite hva den S-en betyr, den som en skriver i øyeblikket. Vi har en del grunnleggende enheter som jeg kan lage en liste på. Vi har jo meter og sekund, men vi har noen andre som vi ser. De to første grunnleggende måleenhetene som en gjerne kommer bort i, det er tid og lengde. Men etter hvert så blir det jo aktuelt å snakke om masse. Og jeg synes det er greit å sette opp tid først, fordi lengde, altså meteren, er jo basert på noe som har med sekunder å gjøre. Og kilogram som nummer tre, siden kilogram er definert på grunnlag av meteren, sånn i utgangspunktet. I hvert fall historisk sett så er et kilogram, det er vekten av 1 liter med vann, som er 1 kubikkdesimeter. Men videre så skal vi se, vi har temperatur. Da må jeg bare ta så scrolle litt opp her. Kelvin. Og en kan vurdere om jeg ikke skal skrive grader Kelvin, for eksempel. Jeg skriver jo grader Celsius, hvis jeg bruker Celsius-grader. Så jeg synes det er greit å sette på et sånt gradesymbol her. Videre så har vi elektrisk strøm, som måles i ampere. Elektrisk strøm, det kan en tenke på som en samling med elektroner som beveger seg i samme retning. Det er en elektrisk strøm, i hvert fall vanligvis elektrisk strøm som går i en ledning. Det er rett og slett elektroner som beveger seg. Hvis en er borte i kjemi, så har vi et begrep der som vi kaller for stoffmengde, som har enhet mol. Og molbegrepet, det er viktig for eksempel i reaksjonsligninger. Hvis forskjellige grunnstoffer skal reagere med hverandre, så er det jo sånn at et atom av et grunnstoff kan reagere med et atom av et annet grunnstoff. Det er ofte det som skjer. Og da er jo antall atomer som er til stede av hver av de grunnstoffene viktig for å si noe om effekten av en reaksjon, for eksempel. Og mol bruker en rett og slett for å unngå å skrive et veldig høyt tall. Fordi når du har for eksempel en teskje med et stoff, eller et grunnstoff, og en teskje med et annet grunnstoff, og du kombinerer de, blander det sammen, så er det veldig, veldig, veldig mange atomer som finnes i den teskjea med stoff. Og det er såpass mange at i en teskje med karbon, så har vi ca. 600 millioner, millioner, millioner atomer. Så 6 ganger 10 opphøyde 23. Så
Hvis en har et stoff, en teskje med et stoff og en teskje med et annet stoff, og en er interessert i å si noe om antall atomer av hvert stoff, så blir det veldig tungvint å stelle med så store tall. Så det en har sagt, det at en mol, det antall karbonatomer i 12 gram med karbon. Det et veldig, veldig høyt tall, men det brukes bare som en målenhet på antall. Det siste som vi ser i lista mi, det lysstyrke. Vi kan måle lysstyrke, og så har vi en målenhet for det. Og det som litt rart her kanskje, vel at variabelnavnet som vanlig å bruke på lysstyrke, det kolliderer jo med variabelnavnet som vanlig å bruke på elektrisk strøm. Men det går som regel greit, fordi som oftest så steller en ikke med og utregninger som har både med elektrisk strøm og lysstyrke i samme uttrykk. Men om en har bruk for det, så må en bare bruke et annet variabelnavn. De variabelnavnene her, det det som vanlig. Den bruker T som variabelnavn for tid, og S for strekning, og så videre. Og, men jeg må være litt klar over at variabelnavnet S, det noe annet enn enhetsnavnet S på sekund. Vi ser enhetsnavnet M for meter, kolliderer jo egentlig med det vanlige variabelnavnet for kilogram. Så det der må en bare være litt nøye og vite hva en holder på med, rett og slett. Vi har noen, eller faktisk en god del, avleda enheter som vi har bruk for i fysikk. Og kanskje de mest kjente, det vel fart. Eller jeg kan starte med, ja, jeg kan starte med fart. Vi har et fenomen som vi opplever som fart. Og måten en definerer det begrepet på, det å si at fart, det hvor langt noe har flyttet seg, altså en strekning, delt på hvor lang tid det har tatt. Og det vil jo da ha måleenheten meter per sekund, hvis en skal bruke direkte de grunnleggende måleenhetene, at ikke en bruker kilometer per time. Og et vanlig variabelnavn for fart, det en liten v, og den lille v-en den kommer fra engelsk, velocity, som fart på engelsk. Det neste fenomenet som interessant å studere, det akselerasjon. Der bruker vi ofte bokstaven A. Det kommer vel også fra engelsk, acceleration, men det passer bra med norsk, akselerasjon. Og her det rett og slett hvor mye farten endrer seg per sekund. En kan godt si meter per sekund per sekund, og det blir egentlig meter per sekund i andre. Eller meter i teller, og så sekund i andre i nevner. Fenomenet kraft, det veldig viktig i mekanikk. Der bruker vi variabelnavn stor F, og her har vi en kanskje litt spesiell måleenhet. Kilo ganger meter delt på sekund i andre. Og den her har jo et eget enhetsnavn, nemlig Newton. Så en kan bytte ut denne målenheten, kilo ganger meter delt på sekund i andre, så kan en bytte ut den med en stor n i stedet. Det betyr det samme. Og det målenheten Newton.